TV Øst er på gardsbesøk, det vil si vi er på et småbruk i Løten, langt innover Budorvegen mot Almenninga og skogen. Hvorfor vi er her er at i år er Norsk Bonde- og Småbrukerdag 100 år, så er det 100 år siden kvinner fikk stemmerett, og ikke minst Hilde Mellum. Du er leder av Bonde- og Småbrukerlagets kvinneutvalg, og dere har altså gitt ut en bok, og den er ikke snøv. Nei, det er nytte. Vi hadde en idé her for at det begynner å bli noen år siden, om at vi har lyst til å gi ut en bok om kvinner som driver landbruket. Og vi driver med mye dugnadsarbeid i småbrukerlaget, men når vi såpass omfang og skulle intervjue damer rundt om i hele landet, så fant vi ut at da måtte vi få hjelp fra krefter som hadde litt mer erfaring, så da kontaktet vi Astrid Brekken, som er for mange kjent stemme fra radioen. Og hun har gjort en kjempejobb, men du, hvor mange kvinnebønder er det i Norge? Jeg tror det er rundt 6000 nå, det er vel en prosentandel på 14-15% av de som driver i landbruket som er kvinner. Er det lite eller er det ok? Det hadde ikke gjort noe om det hadde vært flere. Sier du det? Jeg setter jo pris på flere kolleger, enten det er menn eller damer, men det er jo ålreit å ikke være eneste dame i gjengen, og at det har noen kolleger å diskutere med. Var det viktig å markere og 100-årsjubileet for stemmerett for kvinner i samme slengen? Det var det, fordi at vi vet jo at det finnes kvinnfolk ute som driver gårder, men vi hører jo så lite til dem. Vi har fått organisasjoner til å bygge opp sine kvinnelige ledere, men det finnes jo kvinner bak der også, selv om de har få, og vil gi dem en stemme. De som ikke er høyt opp i organisasjoner, men de som driver der den daglige stelle. Du driver her ikke helt alene, for du har litt landbruksvikar, har du ikke det? Det har jeg. Jeg har avløser. Vi er tre stykker som deler på Marius, så da får vi fri innimellom. Du har mye dyr, du da? Ikke i forhold til gjennomsnittet, men for meg er det nok. Hva vil det si? Jeg har 17 mjølkekuer nå, og rundt 50 med stort og smått. Så fjøset er fullt, og vi har noen sånne uteganger om vinteren, fordi at vegga har ikke plass åt flere. Er det artig å stelle med kuer, Hilde? Det er all right. Ellers så hadde jeg ikke holdt på med det. Det har jeg vel holdt på i 15 år. Ja. Og ja, det var vel tankegang for vel... Vi kommer jo egentlig til fra denne garen her, men vi flyttet hit når jeg var 89 år. Og så var jeg veldig bevisst at jeg var odelsjente. Det var jeg som hadde førsteretten til garen, så søsteren min hadde ikke noe jeg skulle sagt. Og sånn ble det. Har du angret noen gang? Nei, det har jeg ikke. Jeg prøvde meg som lærervikar i 5-6 uker, og det fristet å begynne som lærer. Du, hva er det fine med å være kvinnebonde? Det fine er du har friheten, du har ansvar, men samtidig har valgmuligheter til å velge hva du skal prioritere. Men velger du feil, så kan det jo bli mye å gjøre etterpå, men altså, du har jo muligheten. Er det en fin dag, så kan du gjøre andre ting, men du er jo avhengig av været, og da ligger du med pisken på å bli ferdig. Du, hva betyr det for deg å være med i et bonde- og småbrukerlag? Det betyr vel alt. Fordi at da har du kollegaer som har samme interesse, selv om de kanskje ikke driver med samme produksjon. Mm. Og når vi begynte, så var jo, jeg gikk jo på skolen og tok over ganske sånn kjapt. Og da jeg var 27 år, og da hadde ikke jeg vært inne og bygd ungdomslag eller noe sånt. Og da kom jeg til å være med i lokale småbrukerlaget og få andre som drev med ting og ha noen å sosialisere med, det var ordentlig. Men Hilde, du lever av garn? Jeg lever av garn, 100%. Det eneste inntekt av de siste 15 årene. Så godt da. Ja. Men du blir ikke rik? Nei, det blir ikke. Og jeg har jo vel ikke hatt de store investeringene og held, så det er vel derfor jeg kunne ha levd til det også. Hvordan ser du på fremtiden for en småbruker? Den blir vel utfordrende som den alltid har vært. Men en småbruker vil jo alltid se muligheter for å kunne klare seg. For det er jo derfor den har en kjærlighet til jorda og stell, så vil den jo finne muligheter for å drive med det videre. Men det har jo sin begrensning. Det er jo hva du ønsker ut av livet og hvor hardt bønnig du vil være. Jordbruk er mer enn en jobb. Det er også en følelse, for du må ha en følelse for det, for ellers så driver du ikke med det. Og det er vel kanskje derfor vi strekker oss så langt, for det betyr mye for oss. Er det en glemt gruppe, synes du?
Ja, for hvis vi spør folk hvem er det som er bonden, så tenker vi ofte på at det er en mann. Men det er jo kvinnfolk. Enten de som driver alene, eller driver sammen med noen, eller er bakmannskap hjemme på garn og gjør at ting går rundt. Og da er kvinner viktig både som at de driver med det, og at de har en sterk følelse for garn.